Hi, and welcome to another Overlanding in Norway episode. Me and my wife have just taken our morning bath and are enjoying the beautiful views up in Helgelandskysten. Hva fres? Ja, det blir kjempevarmt, men det var godt. Det er helt sykt hvis man bare tør. Jeg skal hjemme nå. Nei, nå er det. Jeg synes det er tøff, jeg. Jeg har vært druknet for lenge siden. Hæ? Jeg har vært druknet for lenge siden. Hi, and welcome to the third episode of our summer vacation. In this episode, we are doing some more exploring by boat out in Helgelandskysten before we're gonna head east and drive into Sweden. After a soft start with a morning bath and some coffee, it was time for breakfast. Hallo, tante. Hello. Står du og lager mat igjen? Yep. That's what I do. Synes du gjør noe, Anja? That's what I do for living. Jeg lager mat. Og spis og spis. Luksushotell? Ja. Ja. Luksushotell. So we are saying luxury hotel because we just showed up, we hadn't brought anything, and my aunt and uncle have just catered to our every need, and we are so thankful that we could come visit and also for all the things that they did.
fint vær. After some amazing days out on Helgelandskysten, we are saying goodbye to my aunt and uncle. Thank you so much for your hospitality. It's been a great 2 days and we will be forever grateful. Men det var skikkelig koselig. Ja, skikkelig koselig. Nå har vi vært i lag så lenge at nå tenker jeg at vi kan klemmes. Tusen hjertelig takk for at du fikk komme. Det var kjempetrivelig. Jeg har koset meg så. Sakka. Trivelig å være her. Se noe, Simon. Ja. Ja. Ok. Ha det, dere får nesten bare ferdig. Ja. Ha det! Får vi lov å gå på nå? Ja. Står sikkert og venter på oss. Nei, det kommer jo biler også, gjør det ikke det? Hæ? Har de kjørt på bilene? Nei, jeg vet ikke. Hvor skal vi gå? Der. Hva er det skia der? Ja. Vi skal på stedet. Ja, tenker jeg. Feel it. Til spenna på underkanten av vesten og stram til. Ved behov, trekk hettet over hodet og stram til. Da har jeg vært en bunn på. Ja, men det hadde vært sånn der, vi skal på Rana. Ja. Det har vært bra det. Det har vært fint en vei. Ja. Det er ikke med teltet. At vi satt i bilen på ferja. Ok. Så jævlig tung og ond i den sekken. In the Land Rover Drive. Yes, Land Rover, yes. Oh, sweet Land Rover. Savner den like mye som meg? Åh, endelig. Land
Fullt. Skulle du aldri få lov å gjøre noe? Nå er vi ferdig med del 2. Vil du ha med meg i bildet, Onøya. eller vil du bare fortsette å filme? Nice. Vær med. Ja. Del 2. Nei, nå er det del 3, Det ikke var det? nok å være bil. Ja, bra. Del 3, vil jeg si. Skal vi se. Del 1 var om Rana. Del 2 var Tonjas. Åh. Hello. Yes, Billy. how you Herregud, doing? nå snakker vi ferie. Did you miss your car? Ja. Ingen som skjønte hva du sier, nå sier ja. Lurer. Land Rover Drive is having some problems. Moi boy. Yeah. Let's There we start. go. There we go. Let's give. Zoom. Moi Rana next. We're on next. And then Sweden. And then Sweden. It's a range of ja. Range over Range of sport. I've been acting like a wild man, sleeping like a child. You're so luminous and vibrant. I'm always in bloom for you. Always in bloom. Always in bloom for you. So many times I've stranded, a castaway, I'm not sure. Although a stranger in this continent, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. Nam nam. Var det ikke en større bagett? Off we go. I've been acting like a wild man, sleeping like a child. You're so luminous and vibrant. I'm always in bloom for you. Always in bloom. Always in bloom for you. So many times I've stranded, a castaway on unknown shore. Although a stranger in this continent, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. An infatuated life.
thank you so much for watching, and if you liked the video, be sure to hit that like button and of course subscribe if you haven't yet, and as always, I'll see you in the next one.